Det er ingen grunn til å svartmale norsk arbeidsliv slik LO og Arbeiderpartiet gjør. Slutt med det. Arbeidstakerorganisasjonen LO og Høyre er uenige om en del ting. Men vi er enige om at norsk arbeidsliv skal være trygt, godt organisert, med faste hele stillinger som hovedregel. Og det er det. Med Høyre i regjering har innsatsen mot arbeidslivskriminalitet blitt trappet kraftig opp. Vi har opprettet 7 sentre mot arbeidslivskriminalitet, innført strengere straffer, høyere bøter og krav om lærlinger på alle bygg- og anleggsprosjekter som det offentlige betaler for. I 2015 roste LO regjeringen for tiltak for å bekjempe arbeidslivskriminalitet. Samme år slo Statens arbeidsmiljøinstitutt fast at 9 av 10 nordmenn trives på jobb, og at arbeidsmiljøet i Norge var verdensledende, men ikke nødvendigvis perfekt. Likevel velger LO og leder Peggy Hessen Følsvik krigsretorikk mot Høyre for å svartmale både tilstanden i norsk arbeidsliv og Høyres arbeidslivspolitikk. I en debatt i Dagsnytt 18 sa hun nylig at LO har vært i forsvarskrig mot Høyre de siste 8 årene og drevet motstandskamp mot regjeringen. Forsvarskrig? Seriøst? LOs påstander om mer midlertidighet og løsarbeidersamfunnet er tilbakevist mange ganger, blant annet av faktisk.no og sist av Institutt for samfunnsforskning. Tvert imot er andelen fast ansatte høyere i 2018 enn i 1995. Før pandemien så vi sysselsettingen var på vei opp, og at flere kvinner nå jobber heltid, og det er jo kjempebra. Så er det ingen tvil om viktigheten av at arbeidstakerorganisasjoner, arbeidsgivere og myndighetene jobber sammen om nye strategier og nye virkemidler mot arbeidslivskriminalitet, finner spor for nødvendig omstilling og utvikling, og sørger for at næringslivet har konkurransekraft som bidrar til samfunnets sosiale bærekraft. Det har vi gjort de siste 8 årene, og det vil Høyre fortsette med. For det at mye er bra, betyr ikke at alt er perfekt. Da synes jeg det er uansvarlig av LO-lederen, som organiserer nesten 1 million arbeidstakere, å svartmale norsk arbeidsliv og polarisere debatten med en krigsretorikk jeg håper få av oss kjenner seg igjen i. Så er det kanskje ikke så overraskende at LO går til angrep på Høyre. LO sitter jo tross alt i Arbeiderpartiets styrende organer og har akkurat gitt 15 millioner kroner til Arbeiderpartiets valgkamp. Men etter 8 år med Høyre i regjering har Norge et godt organisert arbeidsliv med anstendige lønns- og arbeidsvilkår der hele faste stillinger er hovedregelen. Det er ingen grunn til å svartmale norsk arbeidsliv slik LO og Arbeiderpartiet gjør. Slutt med det. Det siste Norge trenger nå er mer polariserende debatt, men at vi jobber sammen om å løse faktiske problemer i fellesskap. Det er bare sånn vi kan få fart på Norge fremover.